Nå skal jeg forklare øvelsen presisjonskap steg for steg. Når du skal starte øvelsen, så gir dommeren beskjed om at du kan inspisere banen. Da har du lov å gå over startlinja og se på banen. Jeg ser at stokkene er hele og fine. Jeg ser at de ligger parallelt overfor hverandre. Jeg ser at flisa er 3 centimeter. Det får jeg en dommer til å måle for meg. Det er veldig viktig at den er 3 centimeter. I tillegg så ser jeg der jeg skal kappe, at det ikke er noe kvist eller andre ting som kan forstyrre skjæringa mi. Som dere ser her, så har jeg skjært et kapp. Skiva jeg skjærer skal være mellom 3 og 8 centimeter. Alt avvikende fra det gir minuspoeng. Akkurat det samme gjør jeg på skive 2. Ser at alt er fint. Stokken ligger parallelt. Vinkelen er grei. Denne er festa. Flisa er 3 centimeter. I tillegg på stokk nummer 2 er det viktig at jeg legger stoppskiva der jeg vil ha den. Etterpå, når vi gjør øvelsen, så stopper tida i det jeg legger saga på skiva. Banen er undersøkt og godkjent av meg som tevler. Og jeg starter med hele saga bak streken. Når jeg får klarsignal fra dommeren, kan jeg ta opp saga og begynne på øvelsen. Når jeg kommer fram til stokken, tar jeg kjedebremsen og skjærer ned så fort jeg bare kan. Fram til hit. Her begynner det å bli litt sånn at du er nødt til å tenke over hva du gjør. For målet med denne øvelsen er jo at du skal skjære så langt ned mot plata, uten å være i plata. Det er kjempeviktig at du ikke er i plata. Lene meg fra. Og sikter, sikter, sikter. Helt til jeg ikke tør å sikte lenger. Da er du opp. Opp. På med kjedebremsen. Mens jeg går til neste stokk. Merk at jeg går rundt stokken og ikke tråkker over. Dette er en forlengelse av stokken. Tråkker jeg over her, får jeg minuspoeng. Derfor er det viktig at jeg går rundt stokken før jeg fortsetter på stokk nummer 2, som jeg utfører på akkurat samme måte som stokk nummer 1. Tida stopper når jeg setter sag eller sverd på stoppskiva. Jeg skal vise dere et litt kjekt triks. På noen sverd så har du et smørehøl som er akkurat 3 cm over. Du har ikke lov å sette et tydelig merke med tusj eller penn eller noe sånt på 3 cm, men det går an å gjøre seg kjent, så du kjenner et merke, for eksempel et slitasjemerke, på 3 cm. Sånn at du ser når det treffer akkurat med flisa, der er jeg på 3 cm. Det er også litt lurt å ta med seg at når du kommer så langt ned at du begynner å bruke veldig lang tid på siktet, så er det lurt å gi seg, fordi at for hver millimeter du bruker, så er det verdt 2 sekunder i tid. Det betyr at bruker du mer enn 2 sekunder på 1 millimeter, så taper du poeng. Nå skal vi ta og dømme presisjonskappet. Da tar vi først, fjerner den, river av skiva, børster bort flisa og ser til her at ikke det er skjært i plata. Her er det ikke noe sår i plata. Hvis det er et bitte lite sår i malinga, så tels det som plate, og man får altså da 80 minuspoeng. Her ser det veldig rent og fint ut. Da tar man et skyvelær. Måler man her. Ser at her står igjen 7 millimeter gjensittende ved. Dommeren skriver det i skjema. Så tar vi fram vinkelmåleren. Måler da det er skjært så nærme 90 grader som mulig her. Her er det 89,9. Her er det 88,1. Og her er det altså 92,5. Da er det det største avviket på 92,5, altså 2,5 grad feil, som blir skrevet opp. Da er det lik dømming på begge stokker.